Hei alle sammen, dette en video om den norske bursdagssangen Hurra for deg. Det sikkert en sang du har hørt mange ganger, men så kan det hende at det litt vanskelig for deg å synge sammen med nordmennene når de synger denne sangen. Det fordi denne sangen unik for Norge, sånn at du finner den ikke i andre land. Sånn som du gjør med gratulere med dagen eller happy birthday to you, den sangen, ikke sant? Den har vi på mange språk, men hurra for deg, den norsk. Og så går den veldig fort, så det ikke så lett å følge med hvis man ikke har øvd på den sangen. Og så gjør vi noen bevegelser samtidig som vi synger, og det det jo enda vanskeligere å følge med på. Sånn at det kan være greit å lære seg denne sangen. Det en gammel sang. Den ble først publisert i 1911 og skrevet av en veldig kjent dame som het Margrethe Munthe. Hun har skrevet mange norske barnesanger, sånne sanger som vi alle kan. Ok, sånne kjente sanger. Så jeg tenkte nå at jeg skal gå gjennom de to versene med dere. Det første verset jo det vanligste verset å synge, men sangen har to vers. Og så skal jeg vise dere litt hva slags bevegelser vi gjør når vi synger. Ok? Sånn at du kan lære deg både sangen og bevegelsene. Så nå skal jeg bare gå igjennom norsken med dere, og så skal jeg synge etterpå. Det vanlig at den som har bursdag sitter, og de som synger står, fordi at man skal gjøre noen aktivitet eller sånn. Man skal bevege kroppen, og da må man stå. Ok, første vers. Hurra for deg som fyller ditt år. Ja, deg vil vi gratulere. Alle i ring omkring deg vi står jo rundt, og den som har bursdag sitter. Alle i ring omkring deg vi står, og se, nå vil vi marsjere. Akkurat på det ordet der, så gjør vi sånn med beina. Marsjere, det det man gjør i militæret når man marsjerer sånn. Bukke, det det menn gjør, menn bukker sånn. Og nikke betyr sånn. Og neie, det det damene gjør når de bøyer knærne litt. Så vi gjør dette her veldig fort. Bukke, nikke, neie. Snu oss omkring, da snur vi oss rundt en gang. Danse for deg med hopp og sprett og spring. Der det litt varierende. Noen gjør sånn, gjør litt bare litt sånn. Mange står bare stille. Det litt forskjellig hva folk liker å gjøre. Ønske deg av hjertet alle gode ting. Da kan du ta hendene på hjertet. Ønske deg av hjertet alle gode ting. Og si meg så, ofte gjør vi sånn, og si meg så, hva vil du mere? Gratulere. Ok? Det de bevegelsene vi gjør. Nå sitter jo jeg, så du får ikke se alt, men jeg tror du har sett når nordmenn gjør dette her. Så det andre vers. Da det ikke så vanlig at vi gjør noen bevegelser, egentlig. For veldig mange nordmenn kan ikke andre vers, synger ikke andre vers, og det ikke veldig ofte andre vers kommer, altså. Så du trenger egentlig ikke lære andre vers. Det viktigst at du lærer første vers, men i hvert fall. Andre vers sånn, høyt våre flagg vi svinger, hurra. Ja, nå vil vi riktig feste. Dagen din, og dagen bra, men du den aller beste. Se deg om i ringen hvem du vil ta. Dans en liten dans med den du helst vil ha. Vi vil alle sammen svinge oss så glad. En av oss skal bli den neste til å feste. Ok? Det andre vers. Så det sangen. Nå skal jeg synge den for dere. Det jo sånn at det finnes jo egne videoer med hurra for deg. Så hvis du vil trene på det, så det sikkert bare å skrive hurra for deg her på YouTube, og så tror jeg at det kommer mange videoer som heter hurra for deg. Men nå skal jeg synge igjennom den, kanskje sammen med deg, hvis du vil prøve. Ok? Så, det som dette her. Hurra for deg som fyller ditt år, ja, deg vil vi gratulere. Alle i ring omkring deg vi står og se, nå vil vi marsjere. Bukke, nikke, neie, snu oss omkring,
Danse for deg med hopp og sprett og spring. Ønske deg av hjertet alle gode ting. Og si meg så, hva vil du mere? Gratulere! Høyt våre flagg vi svinger, hurra, ja, nå vil vi riktig feste. Dagen er din, og dagen er bra, men du er den aller beste. Se deg om i ringen, hvem du vil ta. Dans en liten dans med den du helst vil ha. Vi vil alle sammen svinge oss så glad. En av oss skal bli den neste til å feste. Ok, det er denne bursdagssangen. Den er vanskelig, jeg vet. Men det er veldig lurt hvis du lærer deg den, for det er en sang som vi synger, ja, ganske ofte. Så det er lurt å lære seg, for det er litt hyggelig å kunne være med på det som alle gjør da, ikke sant? Det er derfor jeg også lager disse YouTube-videoene av og til, ikke bare om norsk grammatikk og sånn, men også om ting som er typisk norsk, eller ting som du møter i hverdagen din, sånn at det kan bli lettere for deg å bo her og være her. Har du lyst til å prøve å synge første vers sammen med meg en gang til, helt på slutten nå, så kan du prøve på det. Ok? Da begynner vi. 1, 2, 3. Hurra for deg som fyller ditt år, ja, deg vil vi gratulere. Alle ring omkring deg, vi står og ser, nå vil vi marsjere. Bukken ikke nei, snu oss omkring, danse for deg med hopp. På sprett og spring, ønske deg av hjertet alle gode ting, og si meg så, hva vil du mere? Gratulere! Takk for at du så på videoen min, og lykke til med å lære den norske bursdagssangen.